Ja, statsråden har jo nå ved flere anledninger sagt at statsråden for konkurranse i meierisektoren, og samtidig så står det i Hurdalsplattformen at konkurransefremmende tiltak skal fases ut. Og dette betyr at mindre aktører blir vesentlig svekket, og det som var ment å være en permanent ordning nå svart på hvitt avskrevet i Hurdalsplattformen. Og det jobbes nå med en utredning om de konkurransefremmende tiltakene, der vi forstår at alle aktører skal lyttes til. Det rom for å gå tilbake på lovnader i regjeringsplattformen dersom utredningen tilsier det? Statsråd Borch. La meg først bare si at melkeforliket var jo ikke noe permanent ordning. Det var for å bedre en situasjon som var ganske akutt i 2007. Og det jo viktig at vi følger med i tida og legger opp en politikk som både følger med på forbrukermønstre og ikke minst som innretter virkemidlene og tiltakene til det beste for meierisektoren. Og ikke minst hensynet til at vi skal ha landbruk i hele landet. Så sier Hurdalsplattformen at vi skal bevare prisutjevningsordningen for melk. Den skal ligge fast. Den viktig og har vært viktig. Men samtidig så sier vi også at vi skal gradvis fase ut de konkurransepolitiske virkemidlene fra ordningen. Og prisutjevningsordningen den særdeles viktig for norsk jordbruk. Den bidrar til at vi kan ha norsk melkeproduksjon over hele landet, og at melkeprodusentene kan motta samme pris for melka uavhengig av om den blir benyttet til konsummelk eller til ost. Prisutjevningsordningen viktig, men den også svekket. Det har vi sett betydelig i den siste tida. Inntektssiden i prisutjevningsordningen salg av konsummelk. Vi har over lengre tid nå sett et fall i salget av drikkemelk. Etter et lite oppsving under pandemien ser den negative trenden ut til å fortsette. På kostnadssiden går årlig omtrent 200 millioner kroner til de konkurransefremmende tilskuddene. Og vi vurderer derfor om disse skal fases ut av prisutjevningsordningen. Så har jeg sagt at dette ikke skal skje over natta. Tiltakene utredes nå, og aktørene skal selvfølgelig høres. Molberg. Ja, takk for svaret. Hvis vi ser tilbake på debatten i 2007, så ble det jo sagt blant annet fra Senterpartiets statsråd at denne ordningen skulle være permanent. Så jeg stiller jo dermed spørsmålstegn ved hvorvidt den da skal være det eller ikke. Og i forbindelse med nyheten om at Tine Meierier nylig varslet om at 30 ansatte mister jobben i Ålesund, og at deler av produksjonen blir sentralisert til Trondheim, så gikk stortingsrepresentant fra Senterpartiet Jenny Klinge ut i NRK og sa at Tine burde hatt mer is i magen, og hun viste til utredningen om tilskuddene som regjeringen skal legge frem nå i desember. Og representanten fra Senterpartiet sa da, sitat, «Det vil være fryktelig trist om Tine sier opp ansatte like før vi eventuelt vedtar politiske virkemidler som kan være til fordel for dem». Betyr dette egentlig at regjeringen har konkludert før utvalget har lagt frem sin utredning? Statsråd Borch. Nei, regjeringen har ikke konkludert. Utredningen kommer den 15. desember, som jeg har sagt på inn- og utpust i denne salen i hele dag. Den vil legge grunnlaget for de vurderingene regjeringen skal gjøre. Og så det ingen tvil om at melkesektoren, enten det ku eller Tine, opplever utfordringer nå i og med at konsumet på melk går ned. Og derfor det jo ganske spesielt å lese Høyre sitt forslag til statsbudsjett, hvor man foreslår å sende en regning til nettopp melkesektoren på 500 millioner kroner med å avvikle fritaket for miljøavgift på engangsemballasje for melk. Det et drastisk tiltak som vil treffe melkesektoren veldig hardt. Molberg. Ja, jeg synes det litt vanskelig å forstå statsrådens logikk når man på den ene siden sier at man skal levere på Hurdal, og på den andre siden skyver et utvalg foran seg som nettopp skal vurdere om dette klok politikk. For mange av de mindre meieriprodusentene de sørger jo for å opprettholde aktivitet i distriktene. Synnøve Finden har anlegg i Alvdal og i Namsos, Rørosmeieriene har anlegg på Røros, og Kumeieriene har jo da et anlegg i Gausdal og et på Jæren. Og dette tilsvarer hundrevis av distriktsarbeidsplasser. Og de mindre meieriene de sier jo selv nå at disse arbeidsplassene står i fare dersom landbruksministeren leverer på nettopp det som står i Hurdalsplattformen.
Så spørsmålet blir, garanterer statsråden at regjeringens politikk ikke vil sette disse arbeidsplassene i fare? Statsråd Borch. Hurdalsplattformen den ligger fast, og den sier at vi skal gradvis fase ut de konkurransepolitiske virkemidlene. Og så må jeg jo få si at det høres jo nesten ut som at det bare er på en måte en ordning som skal reverseres. Det er jo ikke det. Dette er jo veldig mange elementer som ligger inne i de konkurransepolitiske virkemidlene, som vi nå har til vurdering. Rapporten blir levert 15. desember, og vil danne grunnlag for de tiltakene og endringene vi eventuelt gjør. Men dette er jo en kompleks sak som består av veldig mange elementer, og ikke bare ett, som regjeringen nå skal vurdere, og skal vurdere hva som er fornuftig å gjøre ut ifra også et hensyn om at vi skal ha landbruk i hele landet.